Hei, jeg heter Lisbeth. Jeg jobber som frivillig i sportsbaren på Aspmyra når det er kamp, og stortrives med det. Jeg flyttet til Bodø januar 2019. Nei, jeg flyttet jo her på grunn av at mannen min, Morten Kalvenes, fikk jobb her i klubben. Og da var vi enige om at dette her skulle vi gå all in for. Og da er det meg og han. Men det har gått veldig flott. Og vi har trivdes her fra dag én. Jeg flyttet jo til Bodø i 2019 sammen med Morten. Og jeg vil si at når koronaen kom, og det ble begrensninger, så ble jeg spurt sånn gradvis om jeg hadde lyst til å hjelpe til inne. Og det angrer jeg ikke på i det hele tatt. Og jeg har vel på en måte begynt i de små, så nå er vel jeg av de få som kanskje har vært lengst, i hvert fall frivillig her i sportsbaren da. Hva jeg gjør videre når jeg ikke er her, det vet jeg ikke, men jeg vet i hvert fall at det er godt å ha en møteplass, rett og slett. Og det å liksom sitte hjemme på en kampdag, sånn som tidligere, der han gjerne gikk ut døren mange timer for meg for å spise kampmat med lag, og så så han ikke igjen ved å få gjøre etter kamp. Så snudde jo det seg på en måte, når jeg begynte å jobbe som frivillig. For da skulle jeg også ut døren, og veldig ofte før han. Jeg må jo ikke være her, men jeg har lyst til å være her. Altså, vi har jo Insider, og så har du Glimt. Og det er vel Glimt som starter på en måte dagen med å vaske border og dekke på servietter og bestikk. Sørge for at det er klart partnerne og sponsorene kommer. Gjester og besøkende. Og så kommer jo kokkene og klargjør maten. Vi har Insider som står i baren og fyller på varer der. Vi er med og sitter ut bordkort. Gjerne hjelper til hvor de enkelte skal sitte. Sørger for at de har pleddene sine, de som har pledd. Noen lurer på hvor de skal sitte ute når de kommer. Og da har jo vi merker på døren som ikke mange ser, at det står bokstaver og nummer på hver dør i sportsbaren. Så er det, når kampen begynner, så har jo de spist, og da skal jo det ryddes av. Tallerkener og bestikk, alt skal til vask. Sørge for at det er fint igjen til de også kommer inn igjen i pausen. Kaffe, kanskje noe bit i, enten noe søtt eller noe frukt. Se at de som kommer inn og viser armbåndet sitt, som vi har nå. Og at de respekterer det, og at vi spør om de har tilgang til sportsbaren. Ja, men det er det som er at jeg tror også at vi som er her, vi har en veldig sånn positiv innvirkning på hverandre. For noen kan det være bare å ha en å prate med en liten stund i et ledig øyeblikk. Og spørre, går det bra? Hva har du gjort siden sist? Hvordan går det på skolen? Studier, idrett, og det tror jeg betyr mye for de som er med og bidrar her også. Enten du er i jobb eller ikke i jobb, men det å kunne komme inn i et miljø, være en del av noe, det er positivt. Og sånn så her borte også i en sånn, kan du si, en restaurant, så er jo det alltid noe så, det er alltid mye å gjøre. Det kan være alltid fra om du gjør noe, bidrar noe på kjøkken, eller ute i restauranten, eller er behjelpelig med gjestene her. Og det handler bare om å bistå og gi litt av seg selv. Og være i møtekommende. Hei da. Vær så god. Nei. Så en siste? Nei. Foto. Jeg synes det å være frivillig, det er faktisk ganske givende. Å ha noe å se frem til. Det er sånn at jeg gleder meg å komme bort her og være her disse timene. Jeg vet i hvert fall at jeg selv har kommet mye styrket ut av det som person. Jeg er mye tryggere på meg selv. Har det mye bedre. Fysisk og psykisk, det å være med folk og det å hjelpe til og bidra,
Det gir ganske mye, og det koster så lite. Og så er det kjekt å være en del av noe, og det har også gjort meg til en bedre person i dag.